Dette innlegget heter jo konsulentskygging. Og hva er det jeg skal snakke om? Jo, liksom, hva er skygging? Og hvorfor gjør man det? Og for å kunne gjøre det på en måte som fungerer for meg, så må jeg også si noe om hvem Darja er, og hvem jeg er, rent faglig. Jeg skal ikke gå inn på så mange andre ting. Og så skal jeg fortelle litt om hva vi gjorde, og hva jeg lærte. Og en del av det blir da også noe om forskjellene på UX i gamle dager, da jeg var ung og konsulent, og nå. For det er noen forskjeller. Så er dette med skygging, lederskygging, leader shadowing, det er blitt et begrep, og så bare googlet jeg Darja litt, og så den posten hun skrev, og dere kan jo lese, de aller fleste av dere, så gjør gjerne det. Men som Darja sa, det er en hot og nyttig greie, så hvorfor ikke? Så dette startet med at Darja fulgte meg en dag. Det fortalte hun om da vi hadde CPU på Hanke. Og det var ganske morsomt å bli fulgt av Darja en dag, og liksom oppleve folk med en helt annen bakgrunn, helt annen fagkompetanse, bli satt i situasjoner som man kanskje ikke kjenner så veldig godt til, eller ikke behersker, eller ikke har kompetanse på. Det er mye læring i det for den som blir fulgt også. Fordi da forstår man hva andre kanskje ikke skjønner, som man tar for gitt at de skjønner, i noen sammenhenger. Det tror jeg er nyttig innsikt. Og så var det jo konsulentskygging, da. Det har jeg egentlig ikke hørt om før. Så det er et nytt begrep, og det er det omvendte. Sånn som jeg tenker på det. I hvert fall min praktiske tilnærming til det. Så jeg har da fulgt Darja en dag i hennes konsulentvirke. I hvert fall nesten en dag, fra 8 til 3. Så det er jo bortimot fulltid. Er kanskje fulltid. Er det? Og det var gøy da vi hadde den første dagen der, ja. Det ble gøy da vi holdt på nå hos Gjensidige. Det var vel faktisk i forrige uke, det er ikke lenge siden. Nå merker jeg at nå har jeg snakket snakket om alt jeg har laget slides på. Og det er litt sånn, bare for å si det da, så skulle jeg egentlig ha sånn 50-45 minutter slott. Og det hadde jeg begynt på samvittighetsfullt i god tid, men jeg var ikke ferdig. Og så skal jeg jobbe det ferdig i går kveld. Men da var det jo sånn middag med nyansatte, så måtte jeg ta det etter det. Og samtidig så fant jeg ut at jeg plutselig hadde fått en 15 minutters slott. Så her er det litt slides om hverandre, og egentlig tilrettelagt for å bruke litt mer tid. Men det jeg tenkte, altså, hvorfor ikke bare snu det rundt? Kanskje jeg kan lære noe av å følge en konsulent. Det er jo en interessant teori å teste. Og med ganske stor sannsynlighet for at det er noe. Men for å sette det i kontekst, da, Darja som fulgte meg, og som jeg har fulgt. Hun er jo på mange måter the shit, som du pleier å si, Darja. En hotshot UX-er. Som jobber i store, tunge prosesser hos store kunder. Som holder foredrag. Der. På Bildstuff i utlandet. Darja blir presentert som en av de store spikerne. Så hun kan faget sitt. Det er rimelig å anta. For en som ikke kan faget like godt, så er det er mye som tyder på at Darja er veldig flink. Og så er det meg, da. Dette er faktisk et bilde av meg fra den. Det var det eneste jeg fant som jeg klarte å liksom gjøre digitalt. Det er fra en
bok, en bildebok fra en ukeslang fest i Las Vegas for alle som var ansatt i et selskap som het Razorfish, hvor jeg jobbet som information designer etter. Men vi jobbet med UX, de som hadde den rollen. Så jeg har jo litt kjennskap til fagområdet. Det er bare at jeg har ikke jobbet noe særlig med det siden 1999. Og så var det han Paul som var her for litt siden. Han snakket om at han savnet AltaVista. Så da gjorde jeg en sånn last minute change. Det er noe av det jeg har jobbet med. Det er helt sant. Men som jeg sa, jeg er ikke akkurat 100% faglig oppdatert. Men jeg kan føre en fornuftig samtale med mange om UX. Og forstår mange av fagbegrepene. Så det er litt sånn bakteppe for den dagen. Jeg kan kunne litt om UX, men jeg er veldig, på et veldig akademisk nivå egentlig, da, for jeg har jo ikke jobbet med det på 19 år, blir det. Det er ganske lenge, det er jo mer enn halve livet til de fleste som sitter her, ser jeg. Så hva gjorde vi da? Jeg ble jo dratt grytidlig opp for meg, for å komme og være et testobjekt i en brukertest av den appen som Daria også snakket om tidligere her i dag. Og det var gøy. Jeg kjente meg igjen. Brukertesting, det gjorde man omtrent sånn som man gjorde i gamle dager. Her var jeg hjemme. Og det var gøy. Det var nytt innsikt for oss også. Jeg håper det. Og så var det en gjennomgang av Google Analytics. Og mye handlet om begrepsapparat, og hva betydde det i den konteksten, og hva var forskjellen på data som ble hentet inn fra Android og iOS og sånne ting. Men det er også veldig likt sånn som det var i 1999. Bortsett fra at det var ikke Google Analytics i 1999, men vi hadde samme type tracking-systemer som ga mer eller mindre de samme dataene. Det som var annerledes var at her var det en kjempestor kontekst i flere kanaler og på flere plattformer, og man brukte det strategisk i virksomheten for å måle KPI. Det var mer noe vi bare kikket litt på, for det var kanskje litt interessant. Kanskje det var noe vi kunne lære derfra i gamle dager. Og så gikk det bare slag i slag. Det var en tett strukturert dag. Og vi fikk gjort utrolig mye, synes jeg egentlig, Daria. Eller jeg var med på utrolig mye. Ja, du har levert testen. Så her er liksom, der inne på det rommet der, satt jeg dagen lang. Og så kom det og gikk litt folk. Men mange av de var jo her mer eller mindre hele dagen. Og det var... Jeg tror jeg har listet opp en del av det som skjedde videre. Vi kjørte workshop med MVP-tilnærming på en sånn egen funksjon på den bankappen. Hva var det? Sparemål. Også var det sprint planning og UX sprint review. Og midt inne der så fikk vi tid til en sånn one-on-one talk med Roy også. Det ble 2-on-1 sånn i praksis da. Men det var liksom den vanlige personalledersamtalen som Daria har med Roy med jevne mellomrom. Det liksom merket meg da, det var jo at ting var veldig godt forberedt. Det ble tatt beslutninger, bang, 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 og ting var forankret. Og det var jo mye fordi ting var godt forberedt, tror jeg, rett og slett. Så kommer den, ja. Ja, fint. Her ser dere en graf med jevn stigning. Det som kanskje ikke alle har lagt merke til foreløpig, det er at dette er en normalisert eksponensiell graf som viser hvor mange som på en måte har jobbet profesjonelt med UX til ulike tider. I 1950 var det 10.
Og jeg jobbet med UX litt sånn her, og nå vi sånn her. Det, tror, det har jeg faktisk illustrert da. Der var jeg en av 10.000. Jeg kan love dere at minst halvparten av de var bare glade amatører, altså, som egentlig ikke hadde noe fagkompetanse. Det fantes nesten ikke noe utdanning på dette her. Det var folk som ble kastet ut i prosjekter og fikk en slags rolle hvor de skulle lage brukeropplevelsen. Eller definere brukeropplevelsen, og ingen visste hvordan man gjorde det. Det var i hvert fall min subjektive vurdering. 5 minutter, oi. Nå da, så er dette vokst, det er profesjonalisert. Og det merket jeg jo veldig godt på min, den dagen jeg var hos Insidia. Det var jo et stort team, ting gikk bang, bang, bang. Og hele verdenen er noe helt annet nå. En av de tingene som er forskjellen er også at da jeg holdt på med dette her, så var vi tidlig inne i prosjektene, det var vi i hvert fall. Så gjorde vi liksom wireframes, og så var vi ferdig. Så gikk vi til neste prosjekt. Så var det noen utviklere da, som fikk oppgaven å lage dette her, og så kunne vi komme tilbake etterpå og si at de hadde kødda til alt sammen, og det ble bare dritt. Mens nå så er det jo mye mer iterative prosesser, og man jobber i team, og det var jo liksom produkteier var der, utviklingslederen var der, og liksom var med mer eller mindre hele dagen. For 1999 så var begrepsapparatet nesten ikke større enn det som står oppå der. Vi jobbet mye med web, det var en global meny, det var en lokal meny. Vi snakket om brukeropplevelse, og vi snakket om brukervennlighet. Og det var akkurat et skifte hvor man gikk fra å ha bare fokus på brukervennlighet, det var det eneste som var viktig, til å ha fokus på brukeropplevelse, at man skulle etterlate et inntrykk. Web var faktisk en mulighet til å brande seg selv, til å skape en opplevelse. Det ga seg noen rare utslag. For man hadde en tese om at i en digital verden, hvor varer og tjenester blir likere og likere, hvor prisene blir likere og likere, ja, hvordan kan du differensiere deg? Brukeropplevelsen. Men normer og konvensjoner var ikke like etablert, så vi begynte med sånn meny på bunnen og sånne ting, for da differensierte du deg jo. Og rent sånn en akademisk tilnærming, så er det kort vei for musen fra normal utgangsposisjonen til å utføre liksom, navigasjon på bunnen enn på toppen. Men det funket ikke, for det var i ferd med å sette seg som en konvensjon at navigasjonen var på toppen. Så det er litt den virkeligheten jeg levde i. Men når jeg da kom til Insidia, og der jeg, så ble jeg veldig fascinert, for de snakket jo om hamburger og kebab og alt mulig hele tiden. Og så tok jeg og googlet litt mer på dette her da i etterkant, for det er jo et helt begrepsapparat på liksom mobilmenyer og hva man kaller de ulike tingene. Og det er sånn som har gått meg litt hus forbi. Akkurat hamburger hadde jeg sånn vag feeling av hva det var for noe. Men at det fantes dønermenyer og dobbelt hamburgermeny og alt mulig, sant? Det var for så vidt ny læring og litt fascinerende for meg. Så det var jo en helt egen jargong og en helt liksom, egen fagbasert kommunikasjon. Det var 5 minutter for en god stund siden, da må jeg bare hoppe videre. Så hva mer lærte jeg da? Jo, vi har flinke konsulenter. Og før dere begynner å klage på at det burde jeg visst fra før, så visste jeg jo det fra før. Men jeg må si at jeg ble imponert over Daria den dagen. Det var så godt strukturert. Det var mange mennesker som har dårlig tid som kom innom. Alt var forberedt, og prosessene bare gikk sin gang. Og der opplevde jeg vel et visst læringspotensial selv. Jeg er ikke alltid så flink til å forberede meg grundig i enhver setting. Men det er lettere å få igjennom beslutninger og resultater hvis ting er godt forberedt.
Jeg har en sånn liten personlig refleksjon. Og så lærte jeg at konsulentsynning, det er gøy. Og så er det lærerikt. Jeg lærte mye den dagen. Og så er det litt vanskelig å sette fingeren på alle tingene jeg lærte. Det er lett å si at jeg lærte om døner og hamburger og alt mulig sånt. Men jeg føler at nå vet jeg og forstår mer av hva det handler om i dag å være UX-lead ute hos en kunde enn jeg gjorde før jeg skygget Darja. Og det tror jeg alle ledere skal ta med seg, at vi lever kanskje i en verden som er litt annerledes og mystisk og uforståelig for en del konsulenter. Men jeg tror det samme skjer andre veien. At mange konsulenter lever i en verden som vi kanskje har vært en del av tidligere, men som har endret seg såpass mye at vi har minst like mye å lære av å ta noen dager sånn ute i felten og kjenne på det som tross alt er hverdagen til de ansatte. Og det er gratis? Ja, gratis for oss ledere. Det er verre når dere går ut av fakturerbart arbeid og følger oss. Men det er noe jeg synes vi skal prøve å ta oss tid til en gang iblant, for jeg tror vi har mye å lære av det alle sammen. Og ikke bare konsulent følger leder, men konsulent følger konsulent også kanskje fra et annet fagområde, for å bygge en litt dypere forståelse av hva det egentlig er vi holder på med. Og så må jeg si at jeg lærte utrolig mye om gjensidige. Jeg kunne utrolig mye om gjensidige fra før også, men jeg lærte enda mer. Så jeg må bare si tusen takk, Darja, for at du fikk lov til å følge deg. Og tusen takk, Gjensidige. De var veldig sporty og stilte opp og var veldig åpne. Jeg synes vi hadde gode og morsomme diskusjoner. Jeg fikk liksom være med på premissene til en konsulent. Skal du si noe, Darja? Så er det ikke ferdig ennå, for jeg har en slide til. Og det er for å vise frem hvor god jeg er til å google. For det er jo liksom, en ting som virkelig satt seg, og det var liksom, hvor liksom, fast denne hamburger- og kebab-greia var. Så jeg googlet kebabburger, og det ser sånn ut. Takk for meg. Espen, jeg gleder meg til å være med noen ut, jeg også. Dette ser kjempebra ut. Gratulerer med innsatsen. Tusen takk, Thomas.